Erika har sunget. Fort å springe her. Jeg skal sitte. Og det er noe veldig kjent med dette. Det her er akkurat samme som skjedde ute der. Det funker jo ikke. Jeg kan ikke synge så mørkt. Er du klar? Tok litt tid nærmere, altså. Får vi se hvordan det går. Here we go.